Vi går. Kino. Vi var på kino. Var. På. Forled. Kveld. Byen har ma. Har. Byen. Torg. Det er fem in. Det. Fem innganger. Denne filmen. Denne filmen. Klassiker. Den filmen. Filmen. Norsk klassiker. Har filmen. Filmen. Har. Filmen. Undertekster. Norske. Norske. Filmen. Norske. Undertekster. Det er en am. Undertekst. Det. Amerikansk. Med. Norske. Du må ikke. Må. Ikke. Skrive. Ut. Billettene. Vi må skrive ut bill. Må. Skrive. Billettene. Undertekst. Studere. Gråte. Unntatt. Gråte. Stå. Inngang. Land. Hovedstad. Unnskyld. Hvor er. Unnskyld. Inngangen. Omelett. Kultur. Kultur. Torg. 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 Hjerte. Har du sett alle. Du. Sett alle klassikerne.